President, jeg hører at statsråden deler mine bekymringer og Høyres bekymringer i forhold til at så mange studieplasser skal stå ledig fra høsten av. At ca. 600 plasser står ledig, er ikke et svar på de utfordringene som skolen har. Jeg er samtidig helt enig med statsråden i at det er viktig nå at vi stiller krav til kvalitet i de studietilbudene som nå gis til norske lærere, og at et spleiselag skal være et spleiselag. At vi ikke er tjent med nå at vi fritar skoleeierne for det ansvaret det er at de skal følge opp sine arbeidstakere. Men det er også et nasjonalt ansvar å sørge for at norsk skole holder nødvendig kvalitet, og vi har alle ønske om at Norge skal orientere seg bort fra de middelmådige eller de middels prestasjonene mange norske elever representerer i viktige fag. Og da må vi også anstrenge oss maksimalt for at de tilbudene for videreutdanning av lærere som nå legges til rette, at de faktisk utnyttes. Statsråden var inne på at hun nå ville ta initiativ til en gjennomgang med bakgrunn i de erfaringene som er gjort etter evalueringen av Kompetanse for utvikling, og de tallene og den utviklingen vi nå ser knyttet til videreutdanningsprogrammet. Og det er en utfordring her å få kostnadene ned, men det er også en utfordring å få til at lærere som har familie, og som kanskje av andre grunner synes det er vanskelig å gjøre heltidsstudent av seg langt hjemmefra, at vi også skal kunne greie å legge til rette for tilbud for denne gruppa. Og jeg er kjent med at man har vært forespeilet flere nettbaserte studietilbud som ikke er blitt nettbaserte studietilbud. Og jeg frykter at det, der man har lang avstand til studiestedet, faktisk kan bidra til at man detter av lasset og ikke deltar på etter- og videreutdanninga. Så jeg spør igjen statsråden om man vil gå tilbudene nøye etter i sømmene i forhold til akkurat det. Og jeg har også lyst til å utfordre statsråden på, for jeg har forstått det sånn at man tar opp lærere til denne videreutdanninga bare hver høst, om det er mulig også å tenke seg med de 600 plassene som nå ikke er fylt, om man kan tenke seg et opptak av videreutdanning for lærere også i januar, som er da det andre semesteret i et tradisjonelt studieår. Så jeg etterlyser som sagt at fleksibiliteten i systemet må antagelig bli bedre for at man skal kunne få det her til i dag. Og jeg tror at nøkkelen også til å få ned noen av kostnadene ligger faktisk i at ikke så mange må være heltidsstudenter.